er det sant at man blir frisk som en fisk av å spise nettopp fisk? Og gjør laksespising deg til en glad laks? Ja! Mener familien Gjerde. Men hvorfor? Laksen som jeg kjenner den fra utallige fiskemiddager, ser hverken særlig frisk eller glad ut. Men se på familien Gjerde. Hele gjengen smiler fra øre til øre ved tanken på laks. Men hvorfor? Laks er nok det sunneste vi kan spise til middag. Laksen består blant annet av omega-3 og vitaminer, noe som er spesielt viktig når vi vokser. Men alle burde spise mer fisk. Fisk holder deg frisk. Det ser litt glad ut også. Malin, hvordan fungerer anlegget? Et oppdrettsanlegg det består av en merdel og en foringsdel. Og fisken her står i nett som er 25 ganger 25 meter store og 15-20 meter dype. Hvor mange fisk er det? Er det ca. 70 000 fisk i hver mer. Hvor mange blir det sammen? Ca. 870 på hele anlegget. 870 000 ja. Fisk? Det var utrolig mange. Ja. Hvor store er de når de kommer hit? De er ca. så store, og så er de ca. ett år gamle. Og når drar de? Etter 14-18 måneder. Og hvor store er de når de drar? Så store! Da kan de spises? Ja, da blir det middag. Men hvordan får fisken mat? Laksen den blir fôret fra fôringsanlegget som ligger der borte. Så går det gjennom noen rør og inn til anlegget her, og kommer noen rør ut til merlene. Hva er det de spiser da? De spiser ut her. Det der? Ja, det er veldig sunt. Har du smaket? Ja, da får du ta en av. Det smaker litt som pellets. Det var ikke så galt. Nei, ikke så ille. Ok, så spiser fisken sunt, og den er sunn for oss å spise. Men hvordan kan man vite at fisken selv er frisk? Hvem er det som passer på helsa til fisken? Jo, det er vi på anlegget her som passer på helsa til fisken. Akkurat som en bonde passer på kyrne sine. Har dere også veterinær som er innom? Ja, vi har en veterinær som jobber i selskapet. Han er ved Jan Rom og passer på at fisken har god helse og er sunn og frisk. Vi vaksinerer fisken når den er ganske liten, og etter det så vokser den i mærene. Det bor jo veldig mange laks på anlegget her. Blir det ikke trangt? Det ser kanskje ut som det er litt trangt for fisken, men den har nok av plass. Det som er viktig er beliggenheten av anlegget, der vi har godt vann og rikelig med plass til fisken å bevege seg. Guri, du er mammaen i huset, og hjemme hos meg så er det sånn at mamma har svaret på alt. Hvorfor blir man så glad av å spise laks? Laks er jo veldig sunt, både for barn og for voksne, men først og fremst er det jo godt. For det er mange i verden som liker norsk laks, og man blir jo veldig glad når man får ynglingsretten sin til middag. Det er det beste jeg vet. Det er det beste jeg også vet. Jeg også! Fisken du ser i nota her er mellom 5 og 7 kilo, og skal snart bli mat. Vi produserer 1,3 milliard laksemiddag rundt om i Norge på anlegg som dette her årlig. Det vil si 130 000 kilometer med laksemiddager. Vi kan faktisk dekke et langbord rundt ekvator tre ganger. Norge er verdens største lakseoppdrettsnasjon. Mye av fisken som blir produsert her spiser vi i Norge. Men mesteparten blir sendt rundt om i hele verden. Så laksen du ser svømme rundt i anlegget her, har blitt middag i Japan om en måneds tid. Ok, laksen er frisk og sunn, som gjør at vi også blir det. Og når man er det, da kan man ikke annet enn å være glad. En glad laks.